Hallo, Jørgen, eller dere også her, og velkommen til en helt ny video. Og i dag så skal vi spille litt Eske. Det ser ut som det ble Steve Charlin, og det skal jeg spille. Men det er ikke bare jeg som skal spille, det er også en annen gjest som heter... Awkward silence. Haha, Sindrus, eller Sindre. Han har også spilt med Danity og Daflexia, og nå får han til å spille med meg! Yay! Og da skal vi pone litt her, håper vi ikke dør på versen, akkurat ikke jeg. Det kommer til å skje. Ja, akkurat. Så, Steam Trial blir jo ikke så ofte, det er jo litt kult at det blir det. Ja, blir enig. Og folkens, tusen hjertelig takk for 240 abonnenter. Det er helt synssykt. Jeg hadde aldri trodde jeg skulle fått så mye, men sorry hvis jeg snakker om det. Nei, ikke heller. Nei, ikke engang han visste det. Åh, jeg fikk godshit, sier vi. Jeg bare dreper han her. Hvem bryr seg, liksom? Han der og skrei noen. Oi, takk, takk for den hjelmen. Det var en 5-pointer. Snep. Hvis du ikke, ikke dø, ok? Hvor er du? Hvor er du? Sindre er kjent til å dø med en gang, han skjønner. Jeg har allerede drept. Gjerda, du skulle bare visst hvor mange recording jeg hadde med Danidse. Shit, jeg glemte å skrive Scramble. Hvor er du egentlig? Jeg er her borte, på den andre siden. Ser du meg? Å, si meg mye. Å, her er jeg. Men ser du meg? Nei, jeg gjør ikke det. Nå skal jeg ta den her. Å, jeg ser det. Skal bare ta den her litt sånn lett. Hvem er det som klarer å hoppe ned om lille padsa på Steam Share Island, da? Hvis du dør nå, fy faen, nå suger du. Ja. Drepte han. Bra. Her har du lutt. Ha, hei, jeg var, å, ja, der ble jeg jævlig redd, bare når vi får. Du, ikke kødd, ikke kødd. Å, oh, her, du skremte revet ut av meg. Som bare ikke kødd. Ok, har du chestplate? Ja. Har du en til meg? Nei. Hvis du hører folk i bakgrunnen, sorry for det. Ikke kødd, ok? Nå kan vi ikke feile, det er den eneste sjansen vi har, Sindre. Sjansen? For jeg skal ha trening etterpå. Men i hvert fall, nå burde vi snakke. Hva skal vi snakke om, Sindrus? Hvor er du igjen da? Vi kan snakke om puberteten og alle voice cracks av dine. Ah, husk du da. Legg merke til det, at i nesten hver video så har Jørgen voice crack. Nei. Nei, det var kødd, det skjønte du. Ja, du sa jeg hørte det. Nei? Jo. Jeg har det aldri. Nei da. Hvor er du igjen da? Jeg aner ikke. Nå skjønner jeg hva du mener. Nå slutta jeg setningen sånn her. Liksom jeg begynte sånn her. Hva er det du gjør nå? Mm. Jeg slutter alltid sånn. Hva faen? Er det du som står utenfor? Ok, bra. Ah! Herre jækla! Hashtag herre jækla! Din jævel! Herre, du skremte dritten ut av meg. Nå følte jeg var ond. Ja! Jeg håper at du blir med i flere esker, ass. Ja, ass. Jeg er så pro. Da blir det ikke awkward silence. Oh shit, det er to som fighter her. Kom da, kom inn! Ja, men jeg har jo... Jeg mister alltid deg, så dør jeg. Ja, men jeg har ikke våpen i gang. Ja, og jeg hadde stone axe i deg. Faen. Hvor er du hen? Hopp ned, gå ned igjen. YOLO! Ok, hold vi. Ok, gå. Dette blir jo mer som feil eske med det Sindrus hadde hatt hos oss. Hvor er du hen? Gå i det huset der hvor du var før. Nei, for faen, det er ages borte da. Full armor. Armor. Ja, men hvor er... Var det du som drepte den akkurat? Nei, jeg hoppet ut forut, se. Nå er jeg endelig sword. Ok, men hvor er du? Rassen din. Vent da, jeg skal sjekke. Det er en du der, jeg er ganske redd. Jeg er ganske redd! Hvor er du? Varsen din er stor. Han slash hun ser meg ikke. Get owned! Å, henne traff meg ikke en gang! Men det var five... Jeg ser det. Det var five pointer da, så... Chunk-lag da, så er det noe sted. Chunk-lag my ass, liksom. Hvor er du nå? Sånn. Hvor er jeg? Big Kosas fikk være med i videoen. Ja, men det der var stefaren min. Og jeg visste det, bare tuller litt. Men... Åh, jeg mangler Iron Chestplate. Åh, hei! Jeg synes jeg så deg. Hvor er du? Hvis det ikke var meg, da har du død, Sindre. Seriøst, hvor er du? Ikke noe. Gå ned til spawn. Herregud, det her er jo ikke med Sindre, det er jo bare med meg der. Yeah, boy. Har du... Bow? Nei. Åh, jeg ser deg! Hei! Du sa det var full... Kan jeg få chestplaten din? Ja, stå. Kan jeg få den andre chestplaten din? Frankeren. Han fikk den jo. Alle. Du er ekte på å drepe meg, du. Points. Han vil ha points. Jeg har 13 000 og 9 points. Nå kommer i hvert fall alle fans til å ta gøy til det. Slash records. Åh, fuck me, hvorfor skrev jeg det? Det var ikke noe der også, det er ikke noe der. Det er ikke vits å se der nede. Ok.
Ja. Altså. Awkward. Det er ikke noe spennende her, liksom. Liksom. Herregud, du er så hekta på meg. Å, du er så deilig. Ja, det hjelper ikke å slå meg til igjen. Ok. Se der, han blir redd. Han kødder meg. Vil du ha fiskestang? Ja, takk. Fishing stang. Haha. Mor av det. Ha! Oi, sorry. Herregud. Jeg er liksom bare, oi. Hashtag er jeg klar, vet du. Skal vi se. Oi, shit, jeg kan krefte Iron Sword, det. Du krefte? Ja, sorry hvis noen har... Men herregud. Kødd. Du blir banket opp, skjønner du. Du kan ikke bli banket opp. Jeg slår med fist, da. Ja, men du blir banket opp for det. Søk på fisting på Google. Ikke gjør det, herregud. Nei. Jeg tror jeg klipper der. Dere kan ikke få vite hva det er. Ser du han i midten her? Nei. Du er offre. Hva faen? Jævla boysunger. Han der er... Han er redd, da. Oh, nei! Dibs! Ja, dibs. Jeg mener prebs. Hoi! Oh shit, jeg kastet armen. Hvis du dør nå, klikker jeg, du vet det. Ikke vær... Hvis ikke du kommer nå, så klikker jeg. Hvis ikke du kommer og buser meg nå, så klikker jeg. Ja, men så synd da. Begynn å klikke allerede, liksom. Så den jeg klikket på han. Så det. Ja, men kom tilbake til land, det er 2 timer her. Nei, din pikk. Ja, men han suger uansett, kom. Nei, han har points, han har sikkert noen 5-pointer da, uansett. Ja, uansett, det hjelper for deg. Who the fuck cares? Ja, men det hjelper for deg uansett. Ja, ikke sant? Han er så lite points, gutta. Kjeft da. Hallo, kan du bare komme tilbake? Jeg er ganske redd av grunnen. Hallo, nei. Men du kom aldri til å ta den der. Vel det. Vi kan ta den i deathmatch. Team, please. Han kommer fra de kantene av den hele mappen, altså. Ja, hvorfor gidder du det? Det er halv mappen. Ja, men da kommer han liksom stengende opp i et hjørne, og så kommer han til banken. Ja, men da går han til venstre eller høyre, da vet du. Men da kommer han liksom banken inn i et hjørne, da, til med fishing stone. Ja, men noen er hektet på pointsa mine og sånn. Vet du hva? Tilfellet noen skriver record, da kanskje. Scramble. Your poor records are now scrambled eggs! Haha! Herre. Ah. Husk, du er jo faen god. Helvete, ta med livet mitt. Herre, jeg er klar. Der er det noen. Kan du komme? Jeg er ganske redd. Nei. Ja, hva med? Jo, jeg er redd. Bæsjen din er stor. Hvordan visste du det? Vi er så random. Ja, akkurat. Det er nesten fælt. Jeg tok en 15.2. Ok, fort deg da! Nei, jeg vil ikke. Kom, mann! Jeg bruker den til jeg vil, ja. Hei, det er fryktelig tidlig. Hæ? The fuck? Jeg sa til han duden. Okay. Han er. Nei, det er fryktelig. Hei, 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 det er fryktelig, tydelig. Ikke prat sånn, jeg blir... Det er så dumt ut. Sånn, hei, hei, du er fryktelig, tydelig. Hadde du Iron Sword, stemmer? Ja. Skal bare fiske litt, ja. Er det et match? Nei, det er bare story of course, og now scrambled eggs. Du vet, det betyr knuste egg. No shit. Your records are now scrambled eggs. Det er så jævlig bra det. Ja, herregud. Hva betyr dibs egentlig? Fus. Hæ? Fus. Fus og andre liksom? Ja. Åja, nå skal jeg begynne å si det. Sånn. Dibs til den kjesten. Hvis du og kompisen din kjemper om en dame, så kan du si dibs. Dibs. Lærer hos... Åh, det er der! Hos... Get to the chopper. Get to the chopper. Hæ, tjeitre! Au, get to the chopper! Jeg kjabe shopper! Kjabe shopper! Nei, du ødelegger armen min, mann. Faen, du... Jeg mistet et halvt hjerte. Herregud, du har så legg. Du har så legg inn. Men nå skal vi se... Trenger du bow? Hæ? Trenger du bow? Ja, jeg har 12 arrows, og ja. Jeg har også 12 arrows. Ja? Natt is good! Fuck deg inn i jæsk, liksom. Hoho, det er fryktelig tydelig. Hva faen? Jeg skal slippe å si det. Herregud, da. Oi, klappfask! Jeg la klappfask. Sånn skjer når man ser på preps og damage. Da må man si klappfask. Jævla lag, takk for sugen. Åh, det blir nærmest refill, jo. Du lagger. Trynet ditt er lag. Du bare glitcha deg ut av... Kommer middag da, sånn refill. Du glitcha deg ut av vaginaen til moren din.
Kanskje jeg gjorde det da. Ja, kanskje jeg gjorde det da, kanskje jeg gjorde det da. Ikke mobba for dine, ja. Herregud. Bare fordi jeg kan hacks. Du kan... du får ikke roller her å komme. Nei, please. Please, please! Ja, så ikke kødd med meg, ok? Ok, du er den der. Hvor da? Å nei, på. Han suger, jeg er redd. Ja, nei. Da, Åh, nå... Men, ikke drepen. Du vil ha den, du? Nei, men hvis du skal ha refill. Ditt nu nå, vel? Herregud. Han suger! No shit! Hva faen? Sorry hvis det er fan. Det er et synd. Du kan jo bare bæsje på deg eller noe sånt. Nå er det ikke refill. Jeg vil ikke, jeg har lyst til å tisse med scenen. Du heter Deathmatch, jeg er ikke refill uansett. No shit! No pee. No poop. Stupid silence. Nei, stupid silence. No pee. No peace. Kanskje vi klarer det på første recordingen, da? Ja! I går, vi har liksom brukt 4-3 dager på det her, derfor har jeg ikke hatt video på lenge. Fordi det er mulig å vinne med duden her som, se nå. Slash records Sindri. Jeg har tatt Scramble. Tror du det er vanskelig? Nei, det er ikke Scramble. Se på Crates Open 2020, ja. Tror du det er vanskelig? Han har 20, og har du tatt, Scramble? Nei, du har 27 points, du! Haha! Det er faktisk sant, han har ikke tatt Scramble. Nei, fiskestangen min! Fiskestangen din, stygging! Få han, kast den ut da! Kast! Du er så stygg! Du skal få den, Rona! Få den da, her! Gi meg den nå! Her og nå! Hvis ikke... Fort! Haha! Det skremte bæsjen ut av meg. Wow, hei, det er fryktelig. Og Boys har prøvd å bo med, hva faen? Han er også prøvd å bo med. Hva faen, han bare gikk rett ut fra? 7 points. This is a story. Oh, wow. Good bow. Du skremmer dritten ut av meg. Du skremmer alltid dritten ut av meg. Men det ser ut som vi vant. Han har 41 pointer. Nå tror jeg har 14.000 points igjen. Men det er morsomt. Vi vant på første forsøk, Sindre! Jeg sa vi skulle ha Chinchair Island. Faen, jeg filmer ikke. Kødder du? Nei, bare kødder, jeg filmer, slapp av. Jeg elsker å trolle. Åh, jeg holdt på å kaste opp, hva faen. Ok, klar. Du har mye bedre armor. Nei, vent, du har en halv barb nede på deg, ok. Ja, da gjør jeg sånn her, da. Let's do this! Skremmer bæsjen ut av meg hele tiden. Ok, vi har startet. Au, det gjorde vondt. Mamma sa hei! Jeg vet. Wow, hva som bommer jeg der? Jeg vet ikke. Nei! Please! Ikke mobbe meg på grunn av PP-skrisa. Jo, mobbe han. Nei. Ja, men jeg er ikke noe bedre bow. Jeg suger bow. Det er liksom det som er fienden min. Hva faen er den traffe? Å, fy faen. Jævla piks. Fy faen! 10 hearts! Jævla balle. Okay. Men i hvert fall... Jeg lot deg i hvert fall ikke vinne, da. Nei, det gjorde du ikke. Man vet jo det. Se på record chat, liksom. Alle nøyer. I hvert fall, dette har vært Jergen eller Daxes her. Så ja, første forsøk er alltid dik, Jergen, Sindri. Jo, kjempedeilig. Og jeg... du må få deg YouTube-account, da. Shoutout til Sindri, selv om han ikke har YouTube-account. Du har awesome som har blitt med deg. Du har skikkelig awesome som har blitt med deg. Jeg vet det. Og folkens, han er i klassen min, det er derfor han har vant med å bli med meg. Og vi spiller hver dag sammen, Jørgen, nesten. Shoutout til Jørgen, for han lagde skinnet mitt, bare det. Ja, jeg lagde skinnet hans, jeg er ganske fornøyd på det også. Og så lagde jeg mitt eget skinn, da. Men i hvert fall, 1000 hjertelig takk for 240 abonnenter. Fy fanken, det er helt sykt. Dere fortjener en klapp. Er du klar? Klar. Ferdig, gå. Woo! Woo! Ok, det er jævlig lim, men i hvert fall. Dette har vært jævlig knallt, altså. Like, kommentere, abonner på mer. Vi ser dere neste video. Du må si ha det da. 1, 2, 3, ha det bra! Vil ikke. Nei, men, synd du er! Må du gjøre den der outroen? Ha det da! Ok, klar. Nei, jeg er klar. Åh, nå vi har fucket opp banken om du har vært det. I hvert fall, dette var det Jørgen Kåsas. Og velkommen til den. Ha det bra! Håper dere likte denne videoen. Ha det bra!